Her skjønner dere, her vi ved opphavet til en skikkelig morsomhet, etter min mening, I historisk sammenheng. Hvis dere hadde spurt noen som innfødte på østsida, hva heter den her for noe? Nå vi oppe på nordsida her av Gamlebyen. Det finnes tre av disse portene, en her, en mot øst og en sydover. Hva heter den for noe? Da svarer de egentlig uten å tenke seg om Svarteporten. Morfaren min, for eksempel, ville kalt den det. Og ja, han jo mørk og sånn, men altså, særlig svart, det han jo faktisk ikke. Men dette her har da opphavet I en 350 år lang misforståelse. For de gutta som tegnet festningen, de var jo fransktalende. Og de skrev jo da alt inn på fransk inn I tegningen. Og dette ingen inngangsport, det en utgangsport, som på fransk heter sorti, en gang misforstått I historien, til å være sort, og som I Fredrikstad selvfølgelig heter svart.